Thank you.
Når vi ser at det er håp, når vi ser så mange som engasjerer seg aktivt. Jeg har nå den glede å gi ordet til dagens taler, som er rektor ved Ryfylke Folkehøgskole, Johannes Bjørke. Godt folk, gratulerer med nasjonaldagen. Det er godt for meg som er innflytter å komme hit til Sand og se det at 17. mai det blir feiret på akkurat samme måten som alle andre plasser. Det er en del av en felles kulturtradisjon som binder vårt lange land sammen. Jeg tror jeg har lyst til å begynne med å si noen ord om hva denne nasjonaldagen har betydd for meg opp gjennom året. Og det er jo en betydning som har forandret seg ettersom året har gått. Andre verdenskrigen og alt som det førte med seg.
For oss ungene så var det jo egentlig to nasjonaldager. Det var 1. mai, og så var det 17. mai. Fordi at programmet var ikke noe særlig forskjellig. Det var brus og is og gratis kino og barneleker på begge dagene. Og vi hadde egentlig ikke så veldig mye sans på hvorfor vi feirte denne dagen. Dette tenkte vi litt grann på. Vi kom til den konklusjonen at 17. mai, det var fordi at tyskerne hadde vært i Norge, og så var de reist igjen. Men 1. mai, det måtte være fordi at russerne ikke hadde kommet til Norge, hadde vi funnet ut. Etter hvert så fikk vi jo et litt annet perspektiv på nasjonaldagen. Vi har fått en arv å ta vare på, et land, en natur som vi skal levere videre til neste generasjon. Helst i bedre stand enn det var da vi tok over. Og nå er det vel en klokke som ringer for noen hver. Fridom, det er ikke bare den politiske tydingen av ordet. Det ringer til tre, og finner det hvite mann stiger. Ikke noen sted, det er at du hører løpet spett om våren, eller også ingen inntektinger. Men, kanskje fordi det er en hvite mann som ikke forstår, er damen i byene en våren til å gjøre. Hva er det for slags liv hvis man mennesker som er i nattevannet stemme, eller påsken er samtalen som damen er? Indianerne foretrekker vindens milde og aksepterer en isolerende betingelse. Den hvite mann må behandle dyret som om du lar hans føre. Det er en vindmann og forstår ikke at noe annet kan være riktig. Jeg har sett tusenvis av viser ligge råttene på ferien. Dette er altså den vise mannen som kjørt den kan se i hjernhesten. Hvordan kan det være mer verdifullt? Andre fjell og fjord, våre skåret i dag, syngte de på vent av jord, gjennom alle tider, vennene får vi og venn, gjerne vennas vilje. Andre sorg i minne da, som vi hører, Father, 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 Father.
Og nå vil jeg gi ordet til lederen for idrettslekene, som vil premiere de som skal premieres etter dagens konkurranse. Så nå skal spenningen utløses. Være et oppdrag. Vi skal nå foreta premieutdeling for det som skjedde inne på idrettslekene på skolen i dag, pluss fra roinga som skjedde tidlig på morgenen. Og der begynner vi med balansesyklinga. Der skal vi ha opp førstepremiemannen Øyvind Marvik. Han holdt seg på planken i 5,74 sekunder. Førstepremie. Andrepremie Jørn Stokkedal, 5,57 sekunder. Og tredje premie, Frode Frøyland, 5,01 sekunder. Kan disse tre komme opp? Så går vi over til pilkast. Der hadde vi en yngre klasse og en eldre klasse. Og i den yngste klassen så vant Ronny Værvågen. Han hadde 24 poeng. Kan han komme opp? Så tar vi lottotvisten. Der var det faktisk da fire stykker som hadde tippet riktig tall. Det riktige tallet skulle være 121, og der var det fire som hadde greid, så der måtte vi ha en loddtrekning dessverre. Men han som gikk ut av den seieren, det var Frode Frøyland. Han får all denne tvisten. Han har kommet opp. Så har vi fenatipset. Det var utrolig godt tippet. Det skulle være 2,056. Og det gikk, han som tippet rett, han hadde 2,055. Og det var Per Ingebrigtsen. Men han er vel vane med å tape sauer, så det var vel det som gjorde utslaget. Han er vist ikke her, men han har den bedre halvdelen med seg, så det går bra. Så går vi over til skytinga.
I kvinneklassen var det Lena Svenheim som vant etter omskyting, ettersom vi har fått fortalt. Og i herreklassen så var det Ole Vidar Olavsen som vant. Ole Vidar hadde 39 poeng, og Lena hadde 26. Kan disse to komme opp? Er det ingen fra Svenheims som kan ta imot her? Så skal vi ta roinger. Der i herreklassen, i racerklassen der, så var det Kjell Svensen med sønn som gikk av med seieren. Kan de komme opp? De rodde på 2.02. Så var det i dameklassen. Der ble det Anne-Karine Berge med følge som gikk av med seier. Kan hun komme opp? Så hadde vi en idealklasse. Og der hadde vi gjort det på den måten at vi gikk ut fra bestetida i løpet og plussa med 50%. Og da fikk vi tida 3.03. Og de som rodde på 3.03, det var Mika Salonen og Jana Meronen. Kan de komme fram? Jeg skjønner at pinsken min er dårlig, hvis ingen skal komme. Mika Salonen, Jana Meronen. Ja, jeg får bare legge de vekk foreløpig. I samme klassen, i roinga, så for å gjøre det litt mer spennende, så har vi også to premier etter lottometoden, der alle som har rodd får bli med etter loddtrekning. Og de som var så heldige og vant der, det var Stig Morten Nerheim. Kan han komme fram? Og Liv Tengesdal. Kan hun komme fram? Så har vi bare hesteskokastinga igjen, og der er det vandrepokaler som er premien. Og i år, i kvinneklassen, så var det Wenche Elde som gikk av med seieren på 21 poeng. Og i herreklassen så var det Terje Frekaland, han hadde også 21 poeng. Vil disse to komme fram? De kan få beholde disse pokalene, men vi skal gravere inn navnene deres, så... Om de vil få gjort det selv på vår regning, så kan de det, eller hvis de vil at vi skal gjøre det, så er det greit. Jeg kan de komme fram, begge to.
Ja vel, det var det vi hadde å by på. Da vil jeg bare gi ordet til Else Ingebrigtsen litt igjen. Ja, da skal jeg bare få takke for at de var med og har vært med her i dag og gjort dette her til et trivelig samfunn. Men vi er ikke ferdig med 17. mai ennå. Ennå er det langt til natta, og vi møtes igjen klokka 8:30 ned på kajen eller på verven og er med på folkefesten. Ung som gammel, hjertelig velkommen og takk for nå.